Denne dagen arrangerer vi en fagdag logistikk med undertema morgendagens hær. Hensikten med det er å bidra til utvikling av hæren i et fremtidsperspektiv. Gjennom dagen i dag har vi blant annet hørt fra Forsvarets logistikkorganisasjon hvordan de tenker på fremtiden. Vi har sett på utvikling av hæren generelt for fremtiden, og vi har spesielt snakka om tema utvikling av hærens logistikk. Ja, gjennom dagen har vi sett at det er et stort spekter innenfor Forsvarets logistikk. Men en fellesnevner er at vi tenker at vi må utnytte mer effektivt dagens logistikksystem. Og da er det interessant å se at vi innenfor både Hæren og FLO, men også andre, har noenlunde sammenfattende tanker om hvordan fremtiden for Forsvarets logistikk. Og herunder kan vi se at en stor game changer i det nettopp kan være bruk av ny teknologi. Og ikke bare teknologi som fremtiden bringer med seg, men også dagens teknologi. I dag ser vi jo det at vi er kommet relativt langt innenfor autonomi. Det vil si at vi kan bruke systemer i dag som kan gjøre at vi kan levere logistikk fra langt bak til langt frem med minimal bruk av egne ressurser. Så kan gi oss kostnadseffektive løsninger, men også gi oss samtidig den effekten vi er ute etter for Hærens avdelinger for å opprettholde kampkraft. I dag så er vi igjen for å snakke litt om ubemannede logistikksystemer. Vi har arrangert en liten stand med forskjellige aktører rundt oss igjen. Men jeg har da ansvaret for det som vi på FFI gjør på ubemannede bakkekjøretøy. Og bak oss igjen så har vi da SIV, som er en UGV som vi jobber med. Den bruker vi for å teste sammen med Forsvaret hvordan sånne systemer kan brukes. Så dette er liksom eksempel på litt lavthengende frukt som er tilgjengelig i dag og kan benyttes. Det er skorrekt, den her er radiostyrt, mens vi har mannen til SIV som står bak oss, en Thor. Han er da vår eksperimentplattform som gjør det å ta fram autonome funksjoner som gjør at den skal finne veien selv. Og etter hvert som de funksjonene blir moden, så dytter vi dem over på SIV, så hun også blir lurere og lurere. Men per i dag så er hun fjernstyrt, og det er litt også for at vi ønsker å ha noe som vi er sikre på å virke når vi skal gjøre eksperimenter med folk i Forsvaret. I dag så har vi jo litt fokus på logistikk, så da er det jo en ubemannet bakkekjøretøys fordel når det gjelder logistikk er jo evne til å kunne frakte store, tunge ting over litt avstand og ha god utholdenhet. Så for en UGV så er det ikke noe problem å stoppe og ta et døgns pause før man kjører videre. Det klassiske bruksområdet for ubemannet systemer er jo det dull, dirty and dangerous. Og her er jo spesielt det med dangerous som er interessant. Logistikkoperasjoner er jo ettertraktet mål for en motstander. Så det å drive og kjøre en kan være noe skummelt. I tillegg så kan man jo da dele opp en logistikkforsyning i mye mindre porsjoner når man ikke trenger en vognfører med en sideperson til hvert kjøretøy. Og da kan man jo se for seg at vi kan spre lasset på flere, og det er mulig å på en måte betjene flere punkt samtidig. Jeg heter Hans Petter Førde og er teknisk sjef for Griff Aviation i Ålesund, som er her i dag for å presentere vår UAV. Vi har en avtale her. Vi skal gå inn litt samarbeid med FFI fremover, der vi skal gjennomføre demonstrasjoner og kartlegge forskjellige bruksområder og hvordan militæret i fremtiden kan ta i bruk droner, som vi kaller det. Det som er spesielt er at dette er kommet seg veldig langt i utviklingen. Det er forbi prototypestadiet og begynner å bli klar til å tas i kommersielt bruk. Og i militærsammenheng så ser vi på last mile resupply, som da vil bety å forsyne troppet den siste vanskelige mila, som et veldig viktig satsingsområde fremover. Den vi ser her i dag, den kan løfte 30 kilo, og da kan den legge tilbake en distanse på 10 kilometer ut og 10 kilometer tilbake. Og vi utvikler industriell autonomi, som også er egnet for bruk i Forsvaret.
I dag så leverer vi på sivil side, så leverer vi skarp til Arlanda lufthavn i Stockholm, hvor vi har 20 selvkjørende brøytebiler som går i operasjon. Og vi er også i ferd med å levere denne vinteren 12 nye brøytebiler til Oslo lufthavn, som også skal være selvkjørende fra denne vinteren. Og i tillegg så har vi begynt et tett og nært samarbeid med FFI på teknologiutvikling. Og vi har nylig tatt fram en demonstrator hvor vi har demonstrert en ubemannet logistikkolonne. Det er hvor ett kjøretøy følger etter et lederkjøretøy, og det navigerer med Vision-systemet, som gjør at man er uavhengig av satellitt som navigasjonsinstrument. Og i en konfliktsituasjon så er det ofte at satellittnavigasjon ikke vil være tilgjengelig, så dette er noe som vi har høy verdi for forsvaret i fremtiden. Så er det også mulig å videreutvikle systemet, sånn at sjåføren som sitter i lederkjøretøyet egentlig sitter i et kjøretøy nummer 4 eller 5 eller 6 lenger bak i kolonnen med hjelp av fjernstyringssystemet. Så vi ser hvordan vi kan ta i bruk sivilteknologi for å gjøre forsvarsoperasjoner mer robuste og mer også økonomisk effektive i tida som kommer.